Når en pasient kommer til en lege med et problem som han eller hun håper legen kan løse, har jeg ofte sammenlignet dette med en kunde som kommer til banken for å låne penger som han eller hun trenger, for eksempel for å bygge et hus. Det som skjer når denne kunden kommer til banken, er at banken gjør en bedømning av situasjonen. De vurderer om det er slik at de tror at kunden kan betale tilbake. Både skal man betale tilbake de pengene man låner, men man skal betale litt til en omkostning ved det å få låne penger. Slik er det også når man gir pasienten benzodiazepiner til behandling. Det å slutte med benzodiazepiner er på en måte å betale tilbake på den hjelpen man har fått. Og i tillegg til det man skal betale tilbake, kommer det en liten omkostning. Det er gjennom det vi kaller rebound-fenomener, litt ekstra belastning, litt ekstra abstinenssymptomer som kommer på toppen av dette som skyldes at man tar tilbake eller trapper ned medisinene. Akkurat som banken gjør når de skal vurdere sin kunde, så vurderer de, kan kunden betale tilbake det som den har lånt, pluss litt avdrag. Så må du som lege vurdere, kan du se for deg at pasienten kommer i en situasjon hvor han eller hun kan slutte med medisinen og ta belastningen det er ved å trappe ned og avslutte behandling. Ser du ikke dette for deg, skal du tenke deg om en gang til i forhold til å begynne med å bruke benzodiazepiner. En god behandling med benzodiazepiner og acetylhypnotika innebærer både en riktig oppstart, men også en riktig avslutning. Har du vurdert dette riktig, kan du i med større trygghet begynne med behandlingen, fordi du ser avslutningen også for deg i samme øyeblikk.